Mitt navn er Liora Levi, og jeg jobber med mat og vin, og jeg elsker mat og vin, og spesielt Pinot Noir-druen som vi skal snakke om i dag. Jeg sa det i sted, og jeg sier det igjen, Pinot Noir er en av mine absolutte favorittdruer. Og denne druen, det er den mest sexy i alle druene, det er diva-druen om noe. Den er en diva fordi den er så vanskelig. Den skal ikke ha det for varmt, den skal ikke ha det for kaldt, den skal ikke ha sånt jordsmonn, den skal ikke ha sånt jordsmonn. Alt må være perfekt tilrettelagt for denne diva-druen. Men i dag dyrkes den allikevel med hell over store deler av verden. Den kommer opprinnelig fra Burgund i Frankrike, og noen av verdens flotteste viner lages der. Men i dag så lager man også nydelige viner på Pinot Noir-druen i resten av verden. Og druen har ofte en smak av veldig sånn delikate frukttoner, mye kirsebær, litt rødbærsfrukt, tenk deg litt sånn jordbær, litt bringebær, ofte litt rognebær, det kan være litt syrlig. Men allikevel så har det en liten sånn floral tone der, og kan være litt krydret, men veldig bløte og avslepende tanniner. Du blir aldri tørr i munnen av en Pinot Noir. Dette glasset er utformet på en slik måte at det viser Pinot Noir fra sin beste side, uansett hvor Pinot Noiren kommer fra i verden. Vinen trenger masse plass, derav en stor klokke, og så ser dere at vi har en liten, det vi kaller for leppe, opp på toppen her. Det svinger inn, som er veldig viktig, og så svinger det litt rett opp på toppen. Du bevarer aromaen inne i glasset her sånn, men denne leppen gjør at vinen treffer munnhullen din på en annen måte enn et vanlig glass vil gjøre, og derav får du den best mulige opplevelsen av Pinot Noir. Det som er flott med dette glasset er at det passer til og med til rosé-champagne, hvor du har mye andel av Pinot Noir-druen i seg. Pinot Noir er en drue som gjør seg til masse forskjellig mat. Her kan du ta for eksempel lette fiskeretter. Hvit fisk er nydelig til Pinot Noir, fordi at du ikke har så mye tanniner i vinen. Men du kan selvsagt også bruke den til kylling, kan bruke den til svin, eller min favoritt, kalv. Helt fantastisk med Pinot Noir. Har du et tilbehør av for eksempel sopp, så kan det også være helt nydelig, da Pinot Noir, gjerne med litt alder, ofte utvikler en litt soppaktig aroma. Og alt du finner av råvaresmak, som du kan finne igjen i vinen, er alltid en fantastisk match. Så jeg håper dere blir inspirert til å smake masse nydelig Pinot Noir, både fra nye og gamle verden, for dette her er fantastiske viner i et flott glass.